Dette er Markus. Når noe må repareres eller renoveres, er Markus alltid straks på plass. Med så mye energi og motivasjon trenger han selvfølgelig også riktig verktøy for hver enkelt oppgave. Nå har Markus et nytt verktøy parat. Med dette gjør han unna alle maleprosjekter raskt og effektivt. PFS 3002. I dag har Markus et nytt prosjekt på gang igjen. Rommet til sønnen skal bli himmelblått. Forberedelsene til jobben går veldig greit. Først blir sprøytepistolen koblet til basisenheten med luftslangen. Alt etter hvilket prosjekt Markus har på gang, må han velge riktig dyse. Til sønnens rom velger han den hvite dysen for veggmaling, og vips, så er han i gang. På 0, niks er jobben gjort. Markus er fornøyd og begynner på demonteringen. Godt verktøy må selvfølgelig tas godt vare på, og derfor blir det rengjort med en gang. Markus skiller sprøytepistolen fra luftslangen. Så trykker han på betjeningsbryteren, slik at all restfarge renner tilbake i fargebeholderen. Den tømmer han i malespannet for ikke å sløse med maling. Nå må han fylle fortynnelsesmiddel, for eksempel varmt vann eller løsemiddel, i beholderen med en gang. Montere den til pistolen igjen, og riste godt. Deretter må alle fargeførende deler demonteres, legges i en bøtte med varmt vann, og rengjøres med en kost. Etterpå legges delene til tørk, og så er sprøytemalsystemet klart til Markus sitt neste prosjekt. Sprøyte i stedet for å stryke. Rent, grundig og lekende lett med sprøytemalesystemene fra Bosch.